skal bli en meget KBK I eliteserie sammenheng. Får vi se da hva dette litt nye laget kan få til. Ja, hvordan de så ut tidligvis I fjor. Firmann fra Lundemo, Getolano I mellområdet, gjennom til Thomas Lene Olsen, og så det kjemperedning av Lansing. Ja, de ballene Thomas Lene Olsen vil ha inn bak forsvaret til Kristiansund. Det en meget god mulighet da, etter 5,5 minutter på klokka. Det også en veldig fin redning av Lansing. Ser det som at han leser den avslutningen her til Lene Olsen ganske tidlig. Kommer seg ut I strekk. Det dødball for hjemmelaget. Inn fra Åsen mot første. Fire 3-3 hos Kristiansund. Ja, det sterkt gjort av Bruseth. Han har vist aggressiviteten sin. Har med seg pakke ut mot venstre. Bruker I stedet Alte som på skudd. Ruben Alte! Han setter inn sitt første scoring I Eliteserien. Det Kristiansund som han jubler først på Åråsen. Der da, etter en overgang, hvor de får satt fart sentralt I banen med Heine Gikling Bruseth. Det han som åpner dette. Se på Bruseth, hvordan han foster fram I banen. Holder og holder på ball. Så spiller han den perfekt ut da, til Alte. I hans eliteseriedebut, så setter han ballen forbi. Charles viser fram farten sin, henger ikke helt med da. Mikkel Rakneberg inn I midten til Getolano. Stokker seg litt, så kommer Ibrahimai, men holder den I trygt og godt grep der, Lansing. Vokser den fint ut, amerikaneren. Garnås, han kan fyre, det gjør han også, men igjen Lansing trygg og god. Charles. Duellen vinner Rakneberg. Litt svak ball tilbake. Halvskummelt. Torano og Åsen. Kom med skogball. Skal du skjære inn og komme til skudd, men... Stadig litt løskrutt fra LSKs angrepsspillere. Litt å jobbe med. Det å få produsert et bedre sluttprodukt. Ny tøff duell her. Nok en gang. Papgay I sentrum. Kun igjen nå til pause. Det skal brekke et siste angrep. Fiba fra Ruben Gabrielsen til Ubar Charles I midten, og det en meget god mulighet for Lillestrøm. Her Yldren Ibrahimai som fortviler. Starter jo der med en nydelig cross da fra Ruben Gabrielsen. Mot Charles. Han legger den inn I midten igjen. Han også får tid til det med dødballen, det gjør de. Fra Mikaelsson. Der sier Tore Hansen at det var det for de første 45. Det Kristiansund som leder så langt. Så har vi Hilmer som en god spiss, som ikke har problemer satt inn på. Der vi I gang igjen på Åråsen. Ja, Lundemo. For dårlig. Vi ser da på Sivertsen I det offensive. Store forventninger til venstrekanten.
Kristiansund på et hjørnespark da, foran egne tilreisende supportere. Skal Sivertsen som skal svinge den inn og forsøke å finne Dan Petter Ulvestad blant annet. Slår den mot bakerste mot nettopp Ulvestad! Og han tatt han! Han tatt kapteinen! Og KBK de sjokkerer også i starten av omgangen. Er Dan Petter Ulvestad da, som stiger til værs i hans 12. sesong for Kristiansund. Så er han helt kong i luftrommet. Ja, så glipper det nesten litt for Lansing Olsen. Ikke noen kompispassning det der. Til Lillestrøm etter litt kluss hos Kristiansund. Bort for mange av disse dødballene til et lag som Lillestrøm her. Den har flyttet stopp nok en gang. Gjermund Aasen står klar. Får den hardt inn mot Garnet. Som i fjor er det han som skårer Lillestrøms første mål for sesongen. Jeg snakket om det. Det er farlig å gi Lillestrøm for mange dødballsituasjoner. Det er så kontant og så godt gjort av Garnås. Da er dette håpet. Ja, så er det en virkelig svak ball fra Charles, og da kan Kristiansund få overgangsmuligheten. Rakneberg. Så får ikke kontroll. Mot bakerste. Oh, det er en viktig involvering fra Rakneberg. Ballen fra Mikkelsson. Kommer Rakneberg ut til venstre også. Her har vi gutten fra Rælingen. Legger den midt inn til Druset. Og han dunker i treen! En av kampens store spillere. Heine Gikling Druset. Og 3-1 til Kristiansund. Han var med å sette opp den første skåringen til Kristiansund. Og her er det han som får dunket ballen i nettmaskene. Hans første start i Eliteserien. Karlsson. Skjei i lufta. Startet av Ubarchaks. Vebjørn Hopp. Den er det bedre sving over. Det er greit der, Lansing. Ingen hens, mener Hansen. Linker den videre.
skal ha vært over linja, mente KBK-gutta. Vi fortsetter å spille. Vibjørn Hoff! Ja, der får han to muligheter. Vibjørn Hoff og legger til Dahl i Nordsen! Og da er det nok en gang et Lillestrøm-lag som på skuddhold. For nå står det 2-3 på tavla. Thomas Lene Olsen med sin første scoring for sesongen. Det flere av KBK-spillerne. Her er Furas fjerde innhopp dette her i Eliteserien. Fremdeles bare 17 år gammel Furaha. På topp nå, sammen med Thomas Lene Olsen. Skåring på Lekka, Rosberg Sandvold 2-0, målskåring Emil Fredriksen. Ja, så veldig kjøpte der fra Ruben Gabrielsen, og da kommer Ruben alltid i steden. Men det er ikke så mye saft igjen i beina når han skal avslutte på der Alte. Nede og kjenner at denne matta har suger mange krefter ut av beina hans. Sitter fremdeles inne i 16 meter og tøyer. De er ganske så sluttkjørte, disse KBK-spillerne. Dunkes ut. Halvannet år siden. Her er han i duellen. Hedenstad inn mot bakerste, og der er Lansing, og det er enormt med kontriksjon nå for Sivertsen. Målet er åpent, selvfølgelig. Oskar Sivertsen gjelder bare på skutt. Det får han også, men den går til side for mål, og der er oppgjøret over. Kristiansund, de vinner.